mye er det som skiller dere nå? Har du fått med det? Det blir rundt 12 sekunder. Men dere skal jo ut og kjøre altså en 20 kilometer. Jeg har vært der og kjørt gjennom den prøven, ja. Der kan du alt skje inn på, for å si det sånn. Ja, det helt sikkert. Og det en veldig kul prøve med mye temposkift. Så jeg gleder meg veldig til den prøven der jeg skal kjøre det jeg kan, ja. Du, det sånn, er det helt forskjellig i forhold til det dere har kjørt i dag tidlig? Kan du sammenligne dem, eller hvordan det? Og så blir resten av dagen, andre halvparten av dagen mye raskere enn første halvdelen, eller er det noe sånt? Nei, altså starten på prøven er like som den vi kjørte som SS1 og SS3. Men midt innpå der så har man et parti som er litt smalere og litt løsere, og som går egentlig veldig, veldig fort. Det er veldig forskjell i forhold til andre deler av løpet her, men det er jo en del av rally, det at det er litt forskjell på veien, og det er veldig morsomt at jeg har fått det, synes jeg. Du, nå som det har begynt å bli litt bløtt regnrympa her, hvor mange mykhetsgrader er det dere kan skilte med? Er det én, eller har dere valgmuligheter? Nei, man har jo selvfølgelig noen valgmuligheter. Vi har bare ett type dekk, kjører på Pirelli nå, og da har vi bare en gummiblanding med alt som vi bruker, og jeg synes det fungerer bra. Ja. Det er liksom dekk er dekk. Ja, altså, har du noe bare én, så er det ikke noe vits å tenke med for det, for da får du noe, altså, det er noe der du har, da. Ja, det er mye lettere, da, slipper å brynne hodet på det.